Nei, uansett varm lunsj, så det 35 kroner. Og 10 kroner for en vaffel, og 2 kroner for en kaffekopp, så det rimelig billig. På Sagatun Brukstyrsenter i Hamar er det åpnet kafé med varmretter til en billig penge. Kaféen ble åpnet på nyåret, og åpen for de som ønsker seg varm mat 2 dager i uka. Mange av oss tar et felles måltid som en helt opplagt sak, men jeg tror at det helt grunnleggende for folk av og til å kunne komme seg ut og spise et ordentlig måltid sammen med andre. Her treffer du litt forskjellige folk, og vi har et svært rimelig tilbud. Lunchen koster mellom 30 og 35 kroner. Den velsmakende, variert og god, så dette viktig både av sosiale, ernæringsmessige og økonomiske grunner. Det betyr utrolig mye. Kunne sitte og ta en prat og nyte et godt måltid sammen med folk han kjenner og folk som kommer innom her, det betyr utrolig mye. Bekjent med folk på en litt annen måte enn når folk har med din nistepakke selv. Det viktig. Det kjempeflott. Det så lettvint å komme hit og få ferdiglagd mat. Senteret har eget godkjent kjøkken for produksjon av forskjellige matretter. Her serverer vi norsk tradisjonell gubbekost, som vi kaller det, med en litt sånn sunn profil. Jeg prøver å bruke minst mulig halvfabrikata, men lage ting fra bånd. Kaféen finansiert gjennom det salget de har på serveringen, og nok ingen gullgruve. Definitivt ikke. Vi har ingen ambisjoner om at Sagatun skal gjøre veldig mye penger på denne lunsjserveringen. Vi håper at kjøkkenet vårt går i balanse. Vi ser på det som et viktig del av driften. Og så det en viktig side at noen av de som bruker senteret gjør tjenester på kjøkkenet. Lager mat, har ansvar for kjøkkendriften. Det også en måte å aktivere seg på og bygge opp kompetanse. Så dette kjøkkenet ikke bare viktig for de som kunder her, men også for de som lager maten og tilbereder den.